Hei og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg testet deres dekk, og jeg skal teste dekket til Stian Nissen, og han ønsker at jeg skal bruke så mye som da kjempe, ballong, piler, nissetønne, hoggeraider, musketer, lakker og bomber. Jeg vil bare informere at jeg har litt lag, og det hakker litt og sånne ting, så jeg må ikke snakke så veldig mye på grunn av at det lagger, og jeg skal prøve å få fikse dette her så fort som mulig. Jeg skal ta og formatere PC-en min 100% igjen for å fikse dette her, men la oss enkelt bare starte. Jeg begynner med å si lykke til, som jeg pleier å gjøre. Lykke til. Og vi har ikke helt verdens beste start. Vi setter ut en musketer. Sammen med bomber. Da kommer heksen, ja. Så jeg får låda opp sånn at jeg kan få ballong og kjempe. Vi fikk opp det første tårnet, noe som er bra. Skal vi se her. Da setter vi opp den her. Kom igjen. Der. Med ballong. Nå offrer jeg da høyre tårn. Da kommer Baby Dragon. Andre tårn er ute. Han setter ut en vilsvidd rytter. Ok. Det er så å si vunnet denne kampen. Den her. Satser på at jeg får ned denne så fort som mulig. Veldig, veldig bra. Selv om jeg lag, så gjorde det greit da. Jeg håper at det ikke lagger så veldig mye. Det finner jeg ut i redigeringen. Uansett, igjen, jeg beklager for at det ikke var så verden veldig bra video, men jeg håper dere likte den. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til neste dekk jeg kan bruke, og har du ikke abonnert, så kan du gjøre det, fordi det kan jo bli en del av linseluser. Og det kommer en ny video av Pokémon Go klokken 14:30. Ha det bra.